Ikke visste jeg at jeg skulle elske et produkt så mye. Hei, jeg heter Harald Thoresen. Jeg jobber som eiendomssjef i Ragde Eiendom. Jeg har ansvaret for turbinen, som består av ca. 125 000 kvadratmeter og 900 parkeringsplasser. Før så hadde vi da 5 forskjellige adgangskortsystemer, inkludert gamle godnøkkelen. Og nå har vi da valgt Unlock, slik at leietakerne kan bevege seg fritt mellom byggene våre med mobiltelefonen og få tilgang til de forskjellige tjenestene vi tilbyr. Hei, jeg heter Heidi Krohn. Jeg er gründer av Kronark. Vi bor i Torvald Meyers gate 7, oppe på turbinen. Vi er veldig begeistret. Dette er fremtidens teknologi. Jeg glemte og mistet kortene mine hele tiden, så det er mye mer praktisk nå å ha det på telefon. Jeg heter Olivia Svelland, og jeg jobber i Fodora Norge. Det jeg synes er veldig chill med Unlock Doorbell, er at hvis for eksempel jeg skal ha et møte med en restaurant som skal inn på hovedkontoret, så skanner de bare en QR-kode, så kan jeg åpne fra telefonen, sånn at jeg slipper å gå ned og hente de og styre og sånn. Det som jeg også liker veldig godt med Unlock, er at vi slipper å spørre om fysiske nøkkelkort fra for eksempel gårdeier eller vaktmester. Vi på Fodora kan dele nøkler til appen på egen hånd. Jeg heter Guttorm Normann, jobber i Ragde Eiendom. Drifter litt i overkant av 100 000 kvadratmeter. Vi har jo kortleseranlegg på samtlige eiendommer her nede, og har vært mye tid gått med til å slette kort, aktivere kort, deaktivere kort, endre på tilganger, diverse. Nå har jeg gjort en kjempejobb med å implementere Unlock og mobilnøkler på alle. Når den prosessen er ferdig, så har jeg ingenting mer med det å gjøre. Nå er det leietaker selv som gjør den jobben. Det å være driftsansvarlig her nede, det er jo nesten en 24-timers jobb. Før så har jeg jo rykket ut ofte for å slippe folk inn i garasje fordi de har glemt kort i bilen. Nå trykker jeg bare på Unlock, og så åpner jeg garasjeporten for dem. Det er deilig det. I stedet for å bytte ut alle låsene i de forskjellige byggene, så la vi Unlock som toppsystem på alt sammen. Og det ble betydelig rimeligere for oss.